Men Ibsen er bare ved begynnelsen av sin ferd, som over Sognefjellet til Vestlandet skulle strekke seg videre til Møre og Romsdal, over Dovre og Gudbrandsdalen tilbake til Kristiania. På veien opp Gudbrandsdalen hadde Ibsen og Isaksen møtt telegrafdirektør Karsten Tank Nilsen og hans 19 år gamle sønn. Mange år senere kunne Isaksen fortelle dette til den unge Tank Nilsen. De og deres far gikk i knebukser, noe som den gang neppe andre reisende gjorde. Men dette interesserte Ibsen. Han spekulerte siden meget over denne praktiske forbedring i reisedrakten, og da vi kom opp til Vågå bestemte han seg for å anta den. Hans egne lange bukser var nemlig allerede så slitt nedentil at han anså det riktigst å skjære deres nedre part helt av og gjøre dem til knebukser. Beslutningen ble også utført, og således dro Henrik Ibsen med i alle fall en del av moderne turistutstyr over Sognefjellet. Ved et sted som heter Skar skilte Ibsen og Isaksen lag. Isaksen reiste over Hedalen og videre innover setrene på eventyr, skrev Ibsen i sin dagbok. Selv fortsatte jeg i all ærbarhet langs Vågedalen til Sve, hvor jeg nu sitter ensom og i fortvivlet humør. Været har atter vært regnfullt. I aften synes det at ville klarne opp. Så lenge ensom skulle Ibsen ikke bli. For allerede neste kveld kom han frem til Lom prestegård, hvor folket var kjent for sin gjestfrihet. Men det dårlige lune må ha sittet lenge i. For presten Års og familie, som hadde sett frem til Ibsens komme med forventning, møtte en taus og innelukket dikter. Vertskapets anstrengelser for å bringe ham på glid var uten resultat. Neste morgen dro han videre, og hadde da følge med prestens tilkomne svigersønn, den unge juridiske kandidat Aubert, og den katolske prest Christian Holfeldt Haugen fra Bergen. Direkte meddelsom kan man ikke kalle Ibsens reisedagbok om turen over Sognefjellet. Sine tanker vil han nok ha for seg selv. At det ikke ble tid for maleren Ibsen til å lage skisser på denne del av turen, kan vi forstå. Opplevelsen har vel dessuten vært så sterke at han har hatt nok med å ta dem inn og lagre dem for senere bruk. Hans tidligere romantiske forestillinger om høyfjellet som det sted man søkte opp til, fra dalens innestengthet og menneskenes storskap, for å få kontakt med det opprinnelige, opphøyde og rene, ble vel avløst av nye, farlige og storslagne inntrykk. Om 2 år reiser han utenlands. Om 4 år sitter han i Italia og skriver sitt dramatiske dikt Brann. Med sin visuelle hukommelse tar han med seg bestemmende inntrykk for rammen om skuespillet. Men før den tid må han ta standpunkt til om han vil være maler eller dikter. Så opprevet og usikkert som hans dikterliv er på denne tiden, må det ha vært et problem. Skal vi tro sønnen Sigurd, er det Susanna Ibsen som tar avgjørelsen for ham. Han sier om noen av sin fars tegninger. De er selvfølgelig ikke uten en viss ferdighet, men man kan gripe seg til hodet når man betenker at han på et visst tidspunkt av sitt liv ville forlate sitt skrivebord for å hellige seg malerkunsten. Verden kan i sannhet takke min mor for at den fikk en dårlig maler mindre og en stor dikter i stedet. Jeg måtte rent kjempe med ham, skal fru Ibsen ha sagt. Ingen vil i dag bebreide henne at hun gjorde det. Men fra et visst synspunkt sluttet han vel aldri å male.
Han malte, ikke lenger med farven, men med det levende ord som han selv har uttrykt det. I sin bok Henrik Ibsen som maler, sier Ottolaus mor, at det ikke er tvilsomt at Henrik Ibsens tegne- og malervirksomhet helt opp til hans 35. år, med den stadige oppøvelse av iakttagelsesevnen, ved samvittighetsfull registrering, har vært av stor betydning for hans dikterkunst. Så sant, det å dikte, det er vesentlig å se.